tror vi gjør. Kan jeg ta en gang til? Ja, en gang til. En gang til. Ja. En gang til. Vær så snill. Ja, nå. Nei, en gang til. En gang til. Så sendte han... Så Å, han er på igjen. Skal finne til Fredrik da. Å, fy faen, han er også der. Jeg tror han er... Det er bra. Nei, bare en nede. Ja. Ja, han var stor. Han skriker i hvert fall. You again? Ja? En gang til, Amanda. Ja, en gang til. Ja. Det burde jeg gjøre. Nah, oh, kita lang na muti raw. Se på registrering där. Fy faen. Se på registrering där. Ja, knibben. Ja, det er helt fint. Igen! Han er på ferdig. Ja, han Jag blir aldrig färdig där. Ja. Det er jævlig. Knibben. Hvor? Nei, jeg tar det. Go away. Og mer. Ja, det er to, ja. Oi, oi, oi. Ja. Oi, oi, se her, se her, se her. Oj! Bra. Det er alltid godt, ja. Nei, vi stopper Ja, jeg etter. tror ikke mer. Det er litt vakkert. Masse. Det her var svært bra. Å, det er bra. Ser du det, Amanda? Ja, her har du. Hei, stor fisk. Nei, det var mange. Ai! Kjempestor. Han er stående om, ja. Det er tre. Nei, det var det. Ja. Nå må bare tre. Så her, nå må tre. Den har du røkt. Nei, faen, vi kan ikke... Du kan ikke ta den. Nei, men ja, det kan være bra. Nei, bare det. Det er helt stampet på. Jeg tror løsner litt, så jeg prøver bare igjen til. Ok. No. En gang til. En gang tama. Helt vilt. Hei, se på registrering her. Hold det fast med det, bare. Mia igen. Där igen. Jeg tror bare igjen, for han var litt bak. Nei, oi, på bølgen her, Ronny. Ja. Oj. Wait.
Maghintay ka na kaya mo balod. Hold on. Oh, kapot na ka mo. Og det var svake. Ja, ja, men Oi. Oi. Det var svakt. jeg tror vi har rekt av i fisken. Jeg tror ikke vi har mer. Ikke noe mer. Ja, Kona, vi har ikke mer. Nei, det er kona. Du har ikke mer? Nei. Så får vi gå selv. Nå er det over. Kommer på det. Ja. Hala. Nei, det er Kona. Det er Kona. Er det på det? Nei, kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Nei, Kona. Ja. Han er etter. Her, det kommer og kommer her. Ja. Ja, der. Det kan da. Oh. Ja. Oi, Ja, det sier jeg. Er på høyden? Ja, kommer bra. Hold ut der på fisken. Hold ut. Bulga igjen. Der er det igjen på. Bulga igjen. Oi.